Hei og velkommen til en ny videoblogg. I dag skal vi etter deres ønske se på disse her 1000 kaloriers øktene. For rundt omkring på nett så ligger det masse forskjellige treningsøkter som lover at du kan forbrenne 1000 kalorier på én økt. Øktene er ganske forskjellige i forhold til innhold og vanskelighetsgrad, så jeg har linket til flere forskjellige av disse øktene på bloggen min i dag. Link ligger under YouTube-videoen. Men jeg har valgt en økt som jeg tenker at det her er øvelser som de aller, aller fleste kan gjøre. Vi skal gjøre 40 jumping jacks, 30 sit-ups, 20 knebøy og 10 push-ups, 10 runder. Underveis så skal jeg da måle hvor mange kalorier jeg forbrenner, hvordan pulsen min er, og hvor mange prosent det gir meg på aktivitetsklokka mi. Når jeg er ferdig med å trene, så skal jeg fortelle deg litt om hvordan økten oppfattes, hva resultatet er, og hva jeg generelt tenker om denne måten her å trene på. Nå har jeg en del trening jeg skal gjøre. Heldigvis for deg, så kan jeg spole fort fremover på video. Så vi ses om litt. Jeg skal bare svette litt først. Fant økta. Ganske grei gjennomsnittspuls. Jeg lover å ta litt pauser underveis. Min klokke kan jeg ikke se hvor mange kalorier jeg har forbrent underveis, så får jeg ta de 5 siste rundene også. Yay! Med hva jeg synes om økta. Jeg starter med å si det som er positivt. Og det positive er at det er jo 4 bra øvelser. Du får trent både bein, kjernemuskulatur, overkropp og puls. Så hvis man vil ha et enkelt hjemmetreningsprogram, så er det her absolutt ikke noe, i veien med det her. Det er mye annet man kunne gjort, men det er ikke et dårlig program. Absolutt ikke. Veldig, veldig god kriseløsning, vil jeg si. Gjennomsnittspulsen min lå på 75% av min makspuls. Altså, det var da gjennomsnittspulsen på hele økta. Det er ikke veldig bra når man tenker på at økta er så kort. Jo kortere øktene er, jo mer intensive vil man gjerne at de skal være, sånn at det gir en god etterforbrenning etter at man er ferdig med å trene. Og at det skal ha mest mulig effekt på kondisjonen. Det er gjerne sånn det er, hvis du trener lengre økter, altså en time eller mer, så kan man godt ha en gjennomsnittspuls på 75 og lavere. Men hvis man skal trene bare under en halv time, 20 minutter, så burde gjennomsnittspulsen være på 80-85%, hvertfall hvis du er litt trent fra før. Makspulsen min, den var da på 88%, og det kan jeg nok kjenne på. Det blir veldig god å støtte når man trener inne i sin egen stue på mellom 80-90%.
Hvis man da skal ta det som er negativt med økten, så må jeg få lov til å si at jeg synes det er ganske kjedelig å skulle gjøre 400 jumping jacks, 300 sit-ups, 200 knebøy og 100 push-ups. Om igjen og om igjen og om igjen, det er jo totalen da, men i 20 minutter. Det synes jeg er ganske kjedelig, da er det mye annet moro man kan gjøre på samme tidspunkt som vi samme resultat. Og så tenker jeg jo at det er mange som er nysgjerrig på hvor mange kalorier jeg får brent. Og før jeg avslører det, så må jeg fortelle en liten ting om det her med kaloriberegning. Fordi alle mennesker forbrenner forskjellige mengder kalorier, selv om de gjør akkurat det samme. Så hvis jeg hadde gjort den økta her, og jeg hadde hatt en venninne ved siden av meg som hadde gjort akkurat det samme sammen med meg, og til og med hadde samme puls, så vi allikevel forbrenner forskjellige mengder kalorier. Og hvorfor det er sånn? Det er fordi det er mange ting som spiller inn på hvor mange kalorier man forbrenner, men en av de tingene som har størst påvirkningskraft er hvor mye man veier. Så jeg, som ikke er sånn spesielt stor, vil forbrenne mindre enn en person som kanskje veier 5 eller 10 kilo mer enn meg. For jo mer du veier, jo mer forbrenner du under en treningsøkt. Så, hva tipper dere? Artikkelen lover til 1000, og jeg kan avsløre at jeg er ganske langt unna. Jeg er faktisk så langt unna at jeg vil våge å påstå at ingen vil nok klare å forbrenne 1000 kalorier på denne økten her, for jeg har da forbrennet 231 kalorier på denne økten. Så det er ganske, ganske langt unna. Hva med de andre øktene jeg har linket til? Hvis dere ser på innholdet, så er de ganske like. Noen av dem er litt mer krevende, inneholder burpees og spensthopp og litt mer sånn eksplosive øvelser. Og de vil nok helt klart gi et høyere kaloriforbruk, men jeg er ganske sikker på at de vil være langt unna 1000. Men det vil jo likevel ha en kjempegod effekt. Jeg har trent i dag. Det er første gang på en uke. Det skal jeg snakke senere om. Uka på bloggen. Absolutt en positiv effekt på kondisjon. Og det som jo er veldig, veldig bra med trening, og når man tenker kaloriforbrenning, er jo at vi forbrenner jo ikke bare de 321 her og nå. Kroppen vil jo fortsette å forbrenne etter at man har trent også. Og der er det igjen, jo høyere intensitet du trener med, jo større vil den etterforbrenningen være. Og så, det aller, aller viktigste, det er jo deilig. Jeg må innrømme at jeg hadde en litt slow start på dagen i dag, litt sliten etter en lang dag i skibakken i går, men nå er jeg klar.